Bokstavra i bibliotek. Jeg heter Merete Bratsbergå. Jeg jobber her, og jeg vil gi deg et boktips. Og den boka jeg skal snakke om nå er Maria Parr, Keeperen og havet. Det er en oppfølger av denne boka, Vaffelhjerte. Det har jo gått ganske mange år imellom fra bøkene kom ut, 2005 og 2017, men i livet til Lena og Trille har det ikke gått så mange år. I den første boka vi møter de, da er de 9 år, og nå har de blitt 12. Men da følger jo også litt andre problemstillinger. Og for de som kjenner til Vaffelhjerte, så vet de jo at i Knert Mathilde, der de bor, i en vestlandsbygd, så er det ikke så mye å gjøre, det er ikke så mange folk, så da må man gjøre det beste ut av det. Og med Lena spesielt, som en av de som bor der, så blir det jo fart og spenning. Og som dere ser av bildet her, så bygges det blant annet en flåte som de skal prøve å kjøre helt til byen med, fordi det gjorde visstnok farfaren i sin ungdom. Og de har også fått en tredje person her, Birgitte, som er, de tror først er turist, men så viser seg å være, skal være bosatt der i 1 år. Familien kommer fra Nederland. Ja, hun var også med, og det er nok ikke så veldig gøy å være med på denne turen. Nå er det jo sånn at Lena er tøff, og Trille er redd og forsiktig, og Birgitte er veldig varm og fin type, som er venn med alle, og har lyst, krøllete hår, og er som en sol. I denne boka her så får vi følge de da. Gjennom et litt sånn forelskelsestema også, for Trille blir jo veldig betatt av Birgitte. Lena, hun er opptatt av fotball, og noe av problemstillingen for hun er det at hun må spille på et guttelag, fordi det er ikke så mange jenter, og fordi hun er flink, og hun står i mål og er keeper, og så kommer det en ny trener, og da blir hun skvisa. Og så er det noen overraskelser der, hvordan hun gjør et comeback av de mest utrolige, sjeldne, vil jeg si. Det handler også om, og hun har jo fått en pappa som hun ønsket seg så i første boka, han Isak, han har nå flyttet inn. Ja, nå ønsker hun seg en lillebror, så det er også en problemstilling. Altså, de finner jo på så mye rart. De går julebukk når det blåser opp til orkan, og for den som bor på Vestland og vet hvordan en orkan er, så skjønner man jo at det ikke er så lurt. Det handler også om hvordan Lena klarer å brekke handa i en engelsk time. Det er vel som bare hun klarer. Det handler om å spille piano og synt, og det å være, få noen grunner til å øve så mye, at man kan faktisk klare å spille på musikkskolekonserten. Så handler det også om noen slemme. Kai Tommy, dere hører kanskje på navnet, høres litt slem ut. Han og Tore, som er liksom the bad guys, de gjør jo livet litt vanskelig for Trille. Både ved det at det har noe med fotball og til faren hans, til trener og sånn å gjøre, men også det at Birgitte liker han også, og han liker Birgitte. Litt sjalusi her da. Men det er, Lena har jo fremdeles det temperamentet, og roter seg opp i ting, har mange ideer. Også litt sjalu på Birgitte, men også mange fine tanker som ikke Trille alltid skjønner. For her er vi jo inne i huet på Trille. Og det er veldig mye av det samme universet med det at det er lite internett og nettbrett og mobiler. De dukker opp så vidt, men de er ikke mye til stede. Så det er en litt sånn gammeldags verden hvor ungene er ute. De er med farfaren på sjøen. Det er også en ulykke her hvor farfaren trenger hjelp. Og da er det Trille som må være den som tar ansvar. Og så være modig, noe han egentlig ikke er så mye, men han klarer det jo. Og det er en veldig sånn fint forhold mellom de to. Og igjen så tenker jeg jo på den fine sangen Bestevenn til Odd Nordstoga, og den musikken han skrev til den første boka. Men det er mye, dere vil kjenne dere godt igjen i Knert Mathilde fra bok 1. Og denne boka har fått et Bragepris. Den var først, og vi har fått et klistremerke nominert, og at den har fått den. Maria Parr er en fenomenal oppleser, og jeg har blant annet lyttet
til denne boka på BookBite, som er bibliotekets egen gratis app for e-bøker og lydbøker. Jeg har også vært så heldig å få ha Maria Parr som gjest. Da hadde hun ikke skrevet denne, hun hadde bare skrevet Vaffelhjerte. Men hun leste jo opp litt fra, det var vel fra Tonje Glimmerdal, som er en annen bok igjen, da hun var her på Averøya for en god del år siden. Hun var her sammen med Arne Svingen, og det var fantastisk å høre på. Så jeg vil anbefale dere å lytte til lydbøker hvor hun leser selv. Fordi når jeg leser her nå, så synes jeg det er vanskelig å lese uten å ha hennes dialekt, faktisk. Jeg tenkte at jeg rett og slett her skal bare lese bakpå boka i stedet for inni. Så får dere også høre litt hvordan boka blir presentert. Kven har brukt å spille keeper? Jeg gapte. Hvordan kunne han ikke vite det? Her er den nye treneren. Alle i bygda vet at Lena står i mål på guttelaget. Nå steig hun inn i ringen med keeperhanskene på og så trassig opp på mannen i svart treningsdress. Jeg. Bare du? Ja, det er kjernen i mye av det som Lena strever med. Altså, en ny fotballtrener legger mørke skyer over keeperlivet til 12-åringen Lena Lid. I nabohuset spekulerer Trille på hvordan han kan gjøre inntrykk på den nye jenta i klassen, og på havet jakter farfar på storfisken uten å bry seg om at han begynner å bli gammel. De må kjempe hardt, både med seg selve og med naturkreftene dette året, Lena, Trille og farfar. For hva skal den gjøre når alt er motvind og ingen bryr seg om det en virkelig kan? En kan i alle fall ikke gi seg på det, som Lena Lid sier i pressa situasjoner. Nå må de søren kverke meg vakne der fremme. Der har du tonen i Keeperen og havet av Maria Parr. Veldig god bok.